Hei, jeg heter Ingrid Vibe, og det vi skal jobbe med nå, som dere ser i overskriften, det er det vi kaller GROW-modellen. GROW-modellen det er en modell som vi bruker for å få kommunikasjon til å bli mest mulig målrettet og resultatorientert. Og det har vi brukt mye tid på de siste årene, sammen med barnevernsledere og ansatte i norsk barnevern. Og helt konkret da, så skal det innlegget her, det skal handle om beskrivelsen av denne GROW-modellen, med fokus på hvordan vi rammer inn og hvordan vi setter mål. Og jeg vil også konkret hjelpe deg til å rett og slett jobbe deg gjennom GROW-modellen med et konkret eksempel som du finner, enten om du er leder eller ansatt i barnevernet, og hvordan du jobber med når du skal ha en samtale med en enkeltperson. Og så vil du inn på den portalen også finne GROW når man jobber med team, så det kan du også se etter hvis du ønsker å gå videre i arbeidet ditt med GROW etter at du er ferdig med denne samtalen. Og hvorfor bruker vi GROW-modellen? Vi har, og jeg har jobbet med å utvikle GROW-modellen etter at det kom en bok da, som du vil se referanse til helt på slutten av dette innlegget, fra en som heter Sir John Whitmore. Og han jobbet med kommunikasjon, og med trening, og med utvikling og veiledning. Og det vi i tidligere Senter for ledelse har gjort, da, det er jo å utvikle GROW-modellen sammen med mange barnevernsledere i over mange år. Og nå tenker vi at GROW-modellen er et av grunnverktøyene da, som vi håper at du som barnevernsleder har i din verktøykasse, og som du også vil se flere versjoner av inn på portalen. Det jeg tenker at du kan gjøre nå, for vi skal være litt sånn praktisk i det innlegget her, da. Det er jo rett og slett at du prøver å tenke gjennom en konkret samtale som du som leder i barnevernet kan tenke deg at du skal ha i noen av ukene eller dagene som kommer fremover. Det kan være en samtale med en enkeltmedarbeider om en sak. Det kan være en samtale med en enkeltmedarbeider om en prosess. Det kan være en samtale med en enkeltmedarbeider om noe som kan være litt vanskelig. Det kan være bare noe konkret driftsmessig. Men jeg vil på en måte at du nå bruker litt tid, og da går det til å stoppe videoen her. Og så skriver du litt ned om denne konkrete samtalen som du skal ha. Og når du er ferdig og har gjort det, så kan du bare sette i gang videoen igjen. Da har du gjort det. Da håper jeg du har gjort det. Da ser du ned på arket ditt, og så har du noen, eller inn på PC-en, og så har du noen setninger om en konkret samtale som du skal ha. Og det jeg da skal gjøre er at jeg går gjennom GROW-modellen. Og da håper jeg at du, når jeg går gjennom, at du følger på en måte den samtalen du skal ha, og at du på en måte tenker gjennom hvilke konkrete samtaler og spørsmål som du skal ha, sånn at vi levendegjør modellen for deg. Sånn at når vi er ferdige, når vi er ferdige med dette innlegget, så håper jeg at du rett og slett kjenner på at du har begynt å planlagt den konkrete samtalen som du skal ha. Ok, GROW. For det første så er jo dette en utgangspunktet er en engelsk modell, som jeg sa. Han heter John Whitmore, han som opprinnelig laget den. Men vi har i løpet av de siste årene, som sagt, vi har videreutviklet modellen, sånn at den jo på en måte er sydd rundt norsk barnevern og norsk barnevernsledelse. Men fordi den er engelsk, da, så står jo G-en i GROW, det står for goal, eller mål. Og det er den fasen i samtalen der du jobber med både målet som du setter, og ikke minst begrunnelsen for hvorfor du skal ha denne samtalen. Og så er det, og på et vis så tenker vi nesten at det er den viktigste fasen i en samtale. Du er veldig tydelig på hva målet ditt og innrammingen og hvorfor du har samtalen. Da går vi over i det vi kaller R-fasen, hvis vi bruker det engelske, eller statusfasen, hvis vi bruker den norske betegnelsen. Og det som vi tror ofte er viktig da, det er jo det at det er den fasen der du som leder lener litt tilbake og stiller konkrete, åpne spørsmål. Og vi bruker å si at det er en slags fakta- og behovsavklaring, der man er ganske sånn konkret på hva er det som skjer, eller hva er det som har skjedd akkurat i den saken, og der man stiller åpne spørsmål og får medarbeideren litt fram på stolen. Og
Og det også den fasen der det handler om å få mest mulig relevante fakta på bordet, sånn at man kan se tilbake til det, hvis man for eksempel skal ha en samtale til, eller når du kommer i den fasen der du skal begynne å se på muligheter. Når du ferdig med R-fasen, så bruker jeg å si at da må det oppsummeres. Enten kan du be medarbeideren gjøre det, og si hva er det vi har blitt enige om nå, hvor er status, opp imot det målet vi har sett oss, eller så kan du som leder gjøre det. Så går vi over til neste fase, og det er O-fasen, options-fasen, eller mulighetsfasen. Og da handler det om å vurdere ulike muligheter og løsninger. Det handler da om å, det som er lurt da, er å utfordre medarbeideren på å komme med flere muligheter, flere løsninger, før vi bestemmer oss for akkurat veien vi går, sånn at man kan være litt kreativ og havne ned på det som er det aller smarteste. Og jeg tror også at det er den fasen der det kan være lurt å vurdere ulike løsninger før man faller ned på én. Og når man har bestemt seg for hvordan vi går videre akkurat i denne saken, så er man ferdig med på en måte, options-fasen og hopper videre til denne siste fasen som vi kaller will eller forpliktelse. Det som da er lurt er jo å gå litt sånn før man ferdigstille den fasen og gå litt tilbake til hva var det vi egentlig bestemte oss for i denne G-fasen, i åpning i målfasen, sånn at vi er sikre på at vi lander dit vi, ikke nødvendigvis akkurat i forhold til løsningen, men at vi har gjort det vi bestemte oss for, og at den begrunnelsen for samtalen, at den oppfylles, og har en oppsummering i forhold til det. Og så er det jo noe med å fordele ansvar og avklare veien videre, og kanskje til og med lage en helt konkret tidsplan. Så til sammen så er på en måte det her GROW-modellen, vi bruker å kalle det da en samtale i fire akter. Og det jeg tenker at du kan gjøre nå, det er jo å drodle litt på alle de her fire fasene. Og da kan du gjøre sånn som du gjorde i starten, at du rett og slett stopper videoen litt, og så stiller du deg noen punkter eller spørsmål på alle de her fasene, sånn at du konkretiserer og på en måte ser på akkurat hvordan du skal jobbe med din samtale ved bruk av GROW. Da håper jeg at du har brukt malen her, og at du da har noen punkter på de ulike spørsmålene som du vil stille i de ulike fasene av GROW-modellen, og at du da har fått forberedt deg litt til en konkret samtale som du skal ha. Og jeg ønsker egentlig å utfordre deg til en siste refleksjonsoppgave, og det er jo at du planlegger litt hvilke konkrete samtaler du tenker at du kan bruke GROW-modellen på fremover. Og jeg tror også at det kan være lurt at du da tenker litt på hvordan det her kan være med å utvikle deg som leder og i ditt arbeid som barnevernsleder. Hvis du bare noterer litt på det også, så tror jeg på en måte at denne videoen og denne gjennomgangen kanskje har gitt deg enda mer konkret verdi. Da begynner vi å gå inn for landing. Og som jeg sa tidligere i videoen, så er jo dette en referanseliste som du kan bruke hvis du vil gå enda mer inn i dette temaet. Så er det jo på portalen her, så er det jo flere videoer på bruk av GROW. Både den nesten som du kan kikke på, er jo kanskje den med team. Sånn at du får kikket enda mer og jobbet enda mer. Så tusen takk for meg, og så ses vi.